For en tid tilbake så begynte jeg å miste gode venner til naturen. Bra folk som jeg før kunne gå på pub med og prate tull med. Begynte nå plutselig å stå opp tidlig og ta bilder av skispor og skryte til alle av at jeg var ute i naturen. Jeg liker meg fremdeles best på pub og i bygatene, Russlandet her. Det som er så fint er at uansett om du er av typen som stender på fjelltoppen og tar bilder av deg selv med armene mot himmelen, eller du er av typen som hygger deg i tettstader og byer, så er dette boka for deg. Dette er egentlig boka for alle, når jeg tenker meg om. Og det er til og med nå boka for folk som ikke leser selv, fordi at jeg leser nå dine boka for deg. Og står i telt. Hallo.